Velkommen til Økonominyhetene. Europakrisen treffer norsk økonomi. Vi får besøk av NHO sin avdelingsdirektør Dag Årnes I studio. Vi skal også se på Statoil, Yinhui og Subsea, men aller først så skal vi til Oslo Børs, Trygve. Ja, og der skjer det lite. Der er det stille og rolig. Ja, etter et par dager med litt sånn pen oppgang så har vi et lite fall på rundt 0,3 eller 0,4% I dag, og det det samme som de hovedbørsene I Europa, bortsett fra kanskje Spania, hvor det faktisk litt opp. Enda det kommer mange dårlige tall derfra, men altså, børsen flyter hit og dit, og det ingen sånn sikre faktorer som kan endre det, hverken på selskapsnivå eller makrotall. Og nå venter jo alle på da, torsdag, da den europeiske sentralbanken skal møte, hvor man da regner med at det kommer signaler, eller klare programmer, hvordan da sentralbanken da skal på en måte løse da likviditetskrisen I europeiske banker, I europeiske land og så videre, for å få renten ned. Kanskje kommer det, kanskje kommer det ikke. Og på fredag så har vi da arbeidsmarkedstallene fra USA. Det ligger folk også og venter på. Så det liksom makroøkonomisk usikkerhet, og da flyter det ganske sidelengs, så det gjør det på Oslo Børs også. Og det ingen av de store selskapene som det har sett noe viktigere spennende I. Det eneste vi har sett at Seedrill har falt 2,5% I dag. Og det skyldes jo at de da var ex-utbytte, og det var omtrent matematisk det skulle falle. Så det heldigvis noe som stemmer fra lærebøkene på skolen. Så det var det. Og så har Aker Solutions også falt et par prosent. Der det ingen forklaring, men det går litt opp og ned, men det et solid og godt selskap. Og så har vi da våre de små selskapene som vi passer nøye på med, som det litt moro I, for det traderen som liker det. Og det da for det første REC, som solenergiselskapet, som vi snakket om senest I går, og som da også fortsetter å falle I dag, og falt 3%, og omsettes nå I mitt hode for 1,66 kroner. Det altså 16 øre over den siste emisjonskursen som var da på vårparten. Så det er ganske syltynt altså, men der kommer det stadig meldinger om at det noen kjente investorer som da, eller styremedlemmer og andre, som øker porteføljen med REC-aksjer, og det mener jeg en rå spekulasjon, altså det bingo eller lotto, og det kan man gjerne gjøre. Det kan man doble pengene på, man kan tape alt sammen, men kursen siger jo nedover, det ikke noe godt tegn I og for seg det, at REC nede på 1,66, og så har vi Funcom, morsom selskap, som da feilet helt med det siste spillet sitt, og den faktisk da opp 5% I dag, og opp til 2,60 kroner eller noe sånt nå. Et stikk unna emisjonskursen på 15. Veldig unna emisjonskursen på 15, som var I juni, så sent som I juni. Og veldig mye under da all time high på 302 kroner. Så det fra 302 til 2,60 kroner. Det en ganske lang fall, og et ganske stort verdifall, og jeg har gjentatt det mange ganger tidligere, men altså fallet for REC for eksempel da. Det var REC som var 302. Ja, unnskyld, altså, vi gikk tilbake til REC for å vise hvordan fallet. Ja, Funcom har falt fra 40-50 kroner til 2,60 kroner eller sånn. Og, mens REC, da, som jeg snakket så mye om, som traderen opptatt av og driver og leker med, den har falt fra 302 kroner til 1,66 kroner. Og verdifallet, market capen, er 150 milliarder kroner borte. Men de aksjene som har falt så mye prosentvis, og de kan mange leke med, men det ikke noe grunnlag for å si at hverken at REC går konkurs, altså I konkurs gikk de I Norge, men de har da noen utlandsselskaper igjen, eller at Funcom har kommet liksom over kneika, altså Funcom, det store spillet borte, og så må de legge om alt, de må si opp de fleste ansatte, og så må de satte på mindre og enkle spill, og ikke bruke så mye ressurser da på kjempespill, som hvis det blir bra, skal bli en gullvinner. Sånn det ikke. Så markedet preget av et par småselskaper, ikke noe spennende på de store selskapene. Alle venter på hva som skal skje på torsdag og fredag. Vi skal videre til knallfall. Næringslivets økonomibarometer for tredje kvartal tegnet et dystert bilde for norske eksportbedrifter. Investeringsnivået har ikke vært lavere siden 1970-tallet. Avdelingsdirektør Dag Årnes I NHO kommer I studio etter vinner- og taperlisten. Og vi tar også med oss at prisen på brentolje for levering I oktober marginalt ned 0,1% til $115.67. Dagsomsetningen på Oslo Børs, denne på 1,5 milliarder kroner.